Når vi skal lage den togsparken vår, så skal vi lage den til brukte ting. Men har du tenkt på det at når du i lekebutikken og kjøper en leke, så det også veldig viktig å sortere den plastinnpakningen som den leken kommer i. Men det finnes jo andre typer plast som er viktig å sortere også. Som en yoghurtboks. Yoghurtboks, ja. Og som en sjampo. Som en sjampo, ja. Før du leverer inn plasten, så er det viktig at den blir gjort ren først. Og så kommer den inn i fabrikken, og da blir de forskjellige plasttypene sortert. Og så blir plasten der varmet opp slik at den smelter. Og når den blir kald igjen, så går den gjennom en sånn stor kvern. Og da ender det her opp som granulat, altså sånne små klumper. Så vi kan lage som salat? Lage som salat, ja. Det kanskje ikke så godt å ete salat som laget av plastikk, da. Men man kan jo lage masse andre ting av denne plastikken. Som en plastikkopp. Plastikkopp kan vi helt sikkert lage. Vi kan lage bokstaver av det. Bokstaver i plast, ja? Ja. Det går an. Og skal vi for eksempel lage en sånn frisbee av plast? En frisbee, ja. Det er jo bare en av tusen ting vi kan lage av plast. Ja.